Selvfølgelig var det bra. Det ville være en bok vi kunne utgitt sånn som den var. Men det var noe som skurre. Så gikk det et par dager, så ringte meg, og jeg merket at dette dette min beste bok til nå? Og så dro jeg litt på det, sånn, da tror jeg bare vi sletter det. Kongemakeren var jo sånn som jeg husker nå, ganske direkte politisk krimbok. Vi gjorde jo en del research på dette her. Altså, vi var på Stortinget blant annet. Fikk en omvisning der, for noe av handlingen i Kongemakeren foregikk i kjelleren på Stortinget. Norske Arbeiderpartiet står sentralt. Nesbø av de forfattere som leverer manus når han ferdig. Og under i den prosessen så får vi vente lite eller ingenting. Og denne gangen her så var det som vanlig. Og manuset var jo så bra. Men det manglet noe. Her var det nok særlig forholdet mellom de mordene som skjer, og forholdet mellom det faktisk politiske nivået som skulle henge sammen, som ikke hang godt nok sammen. Og at Harry rett og slett blir litt utydelig, har litt for lite å gjøre i denne boka, og da synker spenningsnivået. Han kasserte det og tenkte at det er lettere for meg å skrive en ny enn å begynne å flikke på dette. Trekker du et sånt manus? Ja, men det er jo nesten ferdig jo. Nei, dere pekte på akkurat det jeg selv har annet, så da tror jeg vi kutter der, for det er en for stor jobb å få dette dere mener svikter til å henge sammen. Det sier at han er ganske sikker. Han visste at han var i stand til å skrive noe som var enda bedre. Ganske sånn udramatisk for han selv. Vel å starte på en helt ny bok. Vi har flere manus av Nesbø som er gode i seifen, men som da mangler en liten finish, kanskje før de er ferdige. Vi har for eksempel en Blod på snø 3-bok. Vi har den filmen som ble Arme riddere, den heter 12 som manus, det har vi liggende. Og vi har et større krimmanus som vi ikke har noen titel på enda, som også er veldig bra, som er litt uferdig. Nei, det ligger forhåpentligvis i seifen på Aschehoug da. Sammen med Kongemakeren.